Hallo alle sammen, og beklager for den ekstremt dårlige kvaliteten, men jeg filmer med iPhone min, fordi den siste tiden har jeg vært ekstremt dårlig på å prioritere ting. Så det har hopet seg opp et del ting som skal bli gjort på ganske kort tid nå, så bare sånn at det var sagt. Denne uka på Daily Bloggers TV så har vi tagguka. Da, på min egen kanal så er det veldig mange som har spurt om jeg kan gi et typical white girl tag. Og jeg tror jeg ble tagget av Elise, altså Ellie Lykka, til å gjøre den for sånn et halvt år siden eller noe, men jeg gjorde den aldri. Så da tenkte jeg skulle gjøre den. Favorite Starbucks drink. Jeg har ikke vært på Starbucks sånn ekstremt mange ganger, så jeg har ikke noe sånn klar favoritt. Det jeg har smakt på Starbucks er karamellfrappe, sjokoladefrappe og nøttekakao. Hvor lang tid tar det for deg å bli klar om morgenen? Og jeg sover lengst mulig, sånn at jeg kan... Ja, jeg liker søvn. Står opp sånn 6:45, og så må jeg gå 7:10. 25 minutter. Ja, 25 minutter. Hvor mange selfies tar du daglig? Jeg tar egentlig ikke så veldig mange selfies. Jeg tar jo et par med Snapchat, men hvor mange jeg tar det kommer an på. Hvor mange Instagram-followers har du, og hvor mange bilder? 1439 følgere på Instagram, og 81 bilder. Og hvis dere lurer på hva jeg heter på Instagram, så heter jeg Nina Vensen. Easy as that. Sier du av og til lol eller oh my god høyt? Og jeg sier ikke lol høyt, men det kan hende jeg skriver det. Men jeg sier oh my god. Det gjør jeg. Jeg sier sånn herregud eller oh my god eller ja. Bruker du de samme klærne mer enn en gang? Og ja, det gjør jeg. Denne buksa her hadde jeg for eksempel på meg i går. Jeg er ikke rik, skjønner du. Er du rasist? Nei. Nei, jeg er ikke rasist. Hvor mange tweets har du? Jeg bruker ikke Twitter så veldig mye nå lenger. Jeg brukte det ekstremt før. Det var helt sykt. Jeg brukte det konstant nesten. Jeg har 2802 tweets på Twitter. Og igjen, hvis dere lurer på hva jeg heter på Twitter, så heter jeg igjen Nina Vensen. Instagram, Twitter eller Tumblr. Hvis jeg skulle rangert de, så hadde det vært Instagram, Tumblr, Twitter. Hva bruker du aller mest tid på? Mest sannsynlig det å være på skolen. Ja. Hvor ofte lakker du neglene? Og hvis dere ser her nå for eksempel, så har jeg neglelakk på tre fingre, faktisk. Tre. Så jeg lakker ikke neglene ofte. Jeg suger på å lakke neglene mine. Bare spør Miriam og Elise. Jeg gjorde det en gang når de var her, og det var kjempebra syn. Ja, for jeg ender alltid med å få neglelakk over alt, og det blir sånn stygt, sånn som dette her. Jeg vet ikke om dere ser det. Men det blir sånn humpa, og nei, jeg får det ikke til. Er du en shopaholic? Av og til. Det kommer an på. Mange ganger har du sett Mean Girls, og ikke drep meg nå, men jeg tror kanskje jeg har sett den en halv gang. Jeg så den en gang med noen veninner, og så sovner jeg. Så jeg vet ikke om jeg har sett den en og en halv gang, eller om jeg har sett den en gang. Når jeg så den, så visste jeg på en måte alt som skjedde i filmen, så jeg må muligens ha sett den en gang før. Så jeg tror jeg har sett den en og en halv gang, og jeg har ikke sett den. Har du på deg sminka hver dag? Nei, det har jeg ikke. Jeg bruker stort sett sminka hver dag på skolen. Det gjør jeg. Hva er din gjennomsnittskarakter på skolen? Vi fikk nesten nettopp igjen karakterkortet. Og jeg fikk, hva var det da? 4,7? Var det vel? Ja. Hvordan styler du vanligvis håret ditt? Og det er sånn som jeg har håret mitt nå. At jeg tar lyggen bak og litt på siden her bak. Og så har jeg det enten på siden og sånn som dette. Eller så har jeg det
over dette. Det går veldig raskt om morgenen, og ikke så avansert. Ser du alltid presentabel ut? Svarer folk på dette spørsmålet? Jeg vet, jeg skjønner egentlig ikke på en måte helt. Altså, hva skal jeg se presentabel ut for? I don't get it. Fordi liksom, det er da, sånn, det er søndager, for eksempel, når jeg ligger her i tøyshort, sånn singlet og null sminke og bustede hår, så ser jeg jo ikke presentabel ut for et jobbintervju, for å si det sånn. Hva er det jeg skal se presentabel ut for? Det var alle spørsmålene i The Typical White Girl Tag, og jeg kommer til å tagge et par stykker nede i infoboksen, så husk å gå ned der og sjekke om akkurat du er tagget. Så må jeg bare igjen beklage for everything, lyset, ja, alt. At jeg filmer med iPhone og en suget som heter YouTube, men vi snakkes i hvert fall neste tirsdag. Ha det!